Hallo alle sammen, og velkommen til Dyrosanskjøv Norge! Så, du liker Among Us, gjerne. Du liker å se på litt Among Us. Se på folk gjerne litt sånn plays, være litt smart, lure andre, drepe litt. Vel, det ikke sånn vi holder på med her i Dyrosanskjøv Norge-kanalen. Vi strever alltid etter å lage de dummeste videoene du har sett i ditt liv. Så velkommen til, kanskje ikke bare den dummeste Among Us-videoen noen gang laget, men kanskje til og med den dummeste videoen noen gang laget. Jeg finner blant annet ut at jeg skal roleplaye, sånn som de andre kule YouTuberne gjør. Og da... og da blir vi kjent med businessmann Åsan, hjorte Åsan og kokke Åsan. Jeg håper du liker dumme ting, fordi... dette blir idiotisk. Kos deg med videoen. Oh my fuck. Det var ikke meningen. Stopp! Slutt! Ikke mer! Oh my god! Jeg orker ikke mer! Jeg skal bare... pow! Jeg skal bare... vent da, frikk's sake. Æsj. Ja, det var rast. Det her er skikkelig dårlig gjort for den spilleren som spiller nå. Men jeg vet hvem det er, og det var litt for lett. Sorry. Det var sant. Nei, hvorfor? Det er kjedelig å være en død imposter. Det er ingenting jeg kan gjøre, bortsett fra å være irriterende. Det er jeg som modeller for Dennis. Det er sånn jeg sier takk for at du redder livet mitt. Må være ufattelig irriterende. Se nå. Å nei, saker kjennes. Nei. Se hva sier han blir. Ok, hvor er neste sted? Gå et sted, Dennis. Å nei, nå ligger Dennis dårlig an. Å nei! Å nei! Hvordan skal jeg tulle med Dennis nå? Å, synes du det var moro? Jeg hadde det skikkelig moro med å lukke alle dørene du pleier å gå gjennom. Det var veldig bra, jeg skjønte det. Jeg følte jeg var trygg på at det var deg jeg tok da. Så jeg er ikke på dårlig samvittighet. Jeg er her fordi jeg er business. Sånn. Jeg har lastet ned masse gratis musikk, så nå skal jeg bare brenne noen CD-er, selge det som min egen musikk, og profits in the house. Hei, vi kan få sykt masse profits av å reise til disse forskjellige planetene, og selge CD-ene våre der. Vel, vi kastet ut multiguru, jeg sa ingenting, men nå skal jeg laste opp all musikken jeg har lastet ned på min egen versjon av Spotify, sånn at profitten min kan gå opp med 77%. 77% med profit der. Jeg drar kortet til den investeringen. 54% profit. Går i dag med Randule som en ekte eiendeling. Så jeg har tatt bilder av han. 44% profit. Så kan jeg siphone dine elektrisiteten og bruke den til å laste opp musikk og laste den ned igjen. 5% profit. Shit. Sånn. Jeg slapp å ringe en elektriker for å fikse elektrisiteten. 19% profit. Hva som skjer nå? Fikse O2. 9% profit. Jeg sa ingenting der under heller. Jeg er verdens verste crewmate, men alt jeg vil ha er profits. Jeg skal klone en musiker som kan lage musikk som jeg kan selge 94% profits. Ok, til den nye sangen min. Bu, bu, bu. Jeg også er musiker nå. Bare for profits. Ok? Jeg liker profits. Oh, jeg liker profits. Yeah, jeg er en businessman. Oh, yay. Vi tappte. Jeg er en hjort i runden. Jeg er en hjort, baby. Jeg er en hjort. Det er den lyden hjorten lager, by the way. Hvis dere ikke visste det, hvis dere lurer på hva slags lyd en hjort lager. Hva er dette her? Hva er det skal? Jeg er en hjort, jeg skjønner ikke hvordan internett funker. Ah! Åh, men jeg skulle roleplay som en hjort og alt! Oh! Jeg har fortsatt gjort masse ting, mens jeg er en hjort. Fett! Er dette en bra video? Er dette en bra video? Er dette en video folk vil se på? At jeg bare går rundt og er død og gjør missions i Among Us som en hjort? 10 minutter med dette, dere...
det er en video, det er en, kan vi kalle det en video? Hvor skal den greia bli ferdig? God damn it. Nå alle dør igjen. Sånn. Dette er content, dude. Among Us. Among Us, men jeg er en hjort. Among Us, men jeg er en hjort. Jeg tror de driver å knurre, så det er always going on. Sier jeg til det. La meg scanne meg selv. Height, 3,6 inch eller noe. Det er ikke mening, for jeg er en hjort. Dude, jeg veier mer enn 92, hva enn slags målenhet. Det er 200 kilo, for jeg er en hjort. Ok, det er siste gangen jeg roleplayer som en hjort i Among Us for alltid. Nei, hovene mine passer ikke til handtingen. Jeg skjønner ikke hvordan jeg får til dette her med hovet. Hvordan klarer jeg å ta tak i ledningene? Jeg skjønner ikke. Nå er jeg ferdig med alle oppgavene mine, selv om jeg er en freaking hjort. Så sier jeg til det å slutte å være en hjort. For alltid, takk for meg. Takk for meg. Jeg er den tighteste mannen i verden. Hvorfor ser du på cams? Jeg bryr ikke meg om cams som er modern. Hjortet bryr ikke seg om sånt. Jeg vil ha gress! Hvor er gresset? Oh, wow. Kjøp alle disse specimensa. Crazy virus. En sånn slange, et rumpetroll. En hatt. Og den kraftigaste hjorten ever. Dine hjorten er ute etter vengeance. Bli ferdig! Kan noen... Hvor er det Rob? Rob, drep noen! Drep noen, jeg er lei for å være en hjort. Jeg er en kokk. Velkommen til en ny episode av Koke med Åsan. Når du koker en romskip til en planetretten, så er det viktig å reise til planeten med omhu. Steik ned 225 grader. Server med en nøkkel som du kan vri på. Deilig, Randule. Ikke drep meg. Jeg prøver å være en kokk her. Jeg skal lage mat, ok? Ja, den gode gamle rakettmaten som jeg ikke har, ok, never mind. Alright, så når du setter på ovnen, så må du ha på minus 12 grader. Fordi det er den graden... Minus 12 grader i 4 timer. Jeg kan da lage mat. Jeg burde ha gått ned til specimen. Rob, la meg lage sushi av deg! Jeg tuller. Ok. Så dette her er som å skrelle et eple nesten. Du må bare føre prikken rolig gjennom. Ja, det er som å skrelle et eple. Ikke spørsmål. Bare følg med. Trykk på knappen for å skru på apple pie-maskinen. But Robbie, who are the one in the room with you when you left him? Because you are very suspect to me. You are the only other one I know that was there, governor. Åsa var jo... Jeg kan si at Robbie er en fersk egg akkurat nå, fordi han... Okay. Nei, jeg gikk med Rob i sted. Altså. Ingenting igjen. Altså, hvor ekkelig det er. Det var ikke Rob, fordi Rob ble stengt utenfor spesimen, og så gikk vi ut i lag. Hvor var like, bye-bye? Like lå by the telescope. Åja, men da er det Åsa eller bye-bye sikkert, eller? Det her stemmer vi utover en lavsko, ass. Varmt i lavaen, litt som en ovn. Jeg er en kokk. Folk liker ikke gamle kokk også. Vel, vi kan fortsatt roleplayer som en kokk. Ja, være død og gjøre missions. Det er dine videoene handler om. Yes. Når du skal stille inn bakemaskinen til å gi deg den perfekte apple pie, så må du trykke inn sånn som dette her. Du må programmere den rett og slett. For å få den beste kaken. Dine videoene suger. Da... Jeg er sulten. By the way. Så nå vet du det. Det som du skrur av og på toaster-maskinen for å lage den beste toasten. Se, la oss fylle flaskene våre med karbonert vann. For pastaen, og toasten, og applepajen vi har laget i dag. Dette har vært en episode med astronaut, spøkelsekokk. Se, Dennis har en ljus på hodet, så han er matrelatert. Han kan være med i neste episode av Astronaut Kokkspøkelse. Det er programmet på TV som henger mest på greier. Astronaut Kokkspøkelse. Tusen takk til ultramedlemmer, TD Best, Mr. Tina, Anos Valdegod, Kitty Kitty Cat, Kåre Stavnes, Super Mega Wallace, Mega Julian, Annie, Magic Lizzy, Pingas 365, Ballongmannen og Ingrid Pikachu. Tusen takk for at dere er medlemmer. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Nå skal jeg slutte å si tusen takk. En siste gang, tusen takk.